dagens trening. Presisjon. Det siste klippet dere fikk se var en timelapse hvor jeg var nede på trening, kom tilbake igjen for å se Champions League her. En match som for øvrig var helt sinnssyk. Men bortsett fra det så har dere nå fått sett hvordan en helt vanlig dag kan se ut her på Færøyene. Og hvis dere vil få med dere flere oppdateringer fremover, så er det bare å abonnere på kanalen som finnes i beskrivelsen under filmen. Så med det så tenker jeg vi tar kvelden og sier bare snakkast i neste oppdatering. Yeah!